Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på bakgrunn og årsaker til andre verdenskrig. Og da er det spesielt da bakgrunnen som står i kompetansemålet her. Og for så vidt også å utforske da menneskers handlingsrom og valgmuligheter i de da konfliktsituasjonene som da oppstår. Når det gjelder årsakene til annen verdenskrig, så har de vært diskutert mye blant tyske og andre historikere. Og det som kom opp etter annen verdenskrig, var at Tyskland ene og alene har skylden fordi at de startet krigen. Så har andre hevda, og det er noen tyske historikere, at det var Versailles-traktaten og de uverdige forholdene som Tyskland ble underlagt etter første verdenskrig, som gjorde at det lå som en sånn skam i det tyske folk. Vi må reise ryggen igjen etter nederlagene som ble kjent gjennom Versaillesfreden. Slik at de krevde sin rettmessige plass i Europa. Og dermed så kunne tyskerne i sin alminnelighet støtte Hitler. Og de var stolt når Hitler da begynte sitt korstog mot Vesten og bygge opp sin militærmakt. Slik at nederlaget av første verdenskrig, Versailles-forhandlingene, opplevelsen av dem som svært uheldige og feilslåtte overfor Tyskland, som utsatte Tysklands gjenreisning fremover etter krigen, det var en viktig årsak. En annen viktig årsak lå i den trussel som kommunismen representerte. Da februarrevolusjonen kom i Russland i 1917, så ble jo den såkalte bolsjevikfaren heist som en fane i Tyskland. Og Spartakusopprøret, for eksempel i 1918, var en påminning at det samme kunne skje i Tyskland. Så kommunistfrykten var veldig sterkt utbredt, og derfor var det lett for Hitler å gripe til virkemidler med å forby kommunistpartiet og sosialdemokratiske partiet i Tyskland, og bruke hele trusselen fra kommunismen som en grunn til å starte krigen mot Sovjetunionen. Så det lå både, kan du si, politiske beslutninger i Versailles-traktaten, der lå nye politiske signaler i kommunismens fremvekst i Russland, som førte til at Hitler startet krigen. Her ser dere et kart over Tyskland og nærområdene. Og dere ser også ulike fargekoder som er knytta til den tyske ekspansjonen fram mot andre verdenskrig. Det er klart, når nazistene kommer til makten, så begynner jo dette her, da. Altså, gjennom fullmaktslovene så får de på en måte full rett til å liksom skape da det Hitler hadde lovt tyskerne, altså en nasjonal revolusjon. Men da får du også en politisk ensretting og en opprustning som er da brudd på Versailles-traktaten. Det første vi ser, er en folkeavstemning i Saar, et grenseområde, hvor 99% stemte for en gjenforening med Tyskland. Året etter så rykker man an da inn i da det vi kaller demilitariserte Rhinland, som det ikke skulle være ifølge Versailles-traktaten, militære anlegg og soldater. Så rykker man inn uten mer enn protester fra Storbritannia og Frankrike. Når vi kommer fram til våren 1938, så er det kan si, nazistiske bevegelser også i Østerrike. Og ifølge sånn, mer sånn politisk kaos, så blir tyskerne, eller nazistene, har ønsket velkommen for å på en måte rydde opp i Østerrike. Og da får du da en gjenforening med Østerrike, og som innlemmes på en måte i det store tyske riket. Og da skjønner man litt hvor det bærer, fordi at dette er også et brudd med Versailles-traktaten. Nå begynner man å rette oppmerksomheten mot si, Sudetlandet, som det står her. Det er da 3 millioner tyskere som bor i randsonen i det som heter Tsjekkoslovakia. Og i München høsten 1938 så ble det en sånn stormaktskonferanse mellom Tyskland,
Italia, Storbritannia og Frankrike mer eller mindre bestemt at tyskerne kunne få Sudetlandene. Tsjekkerne var ikke representert, og dette blir sett på som en sånn den dårligste diplomatiske dealen ever. Og når Neville Chamberlain kom hjem til Storbritannia, så sier han for så vidt at han har sikret freden, eller peace in our time. Og dette her kalles appeasement-politikken, som for så vidt brukes som et begrep om da det å gi for så vidt litt etter forut tyskerne, og nazistene etter hvert da, fordi Versailles-traktaten må på sett og vis revideres. Men det viser seg da at Hitlers ord er ikke verdt mye. Så etter dette München-forliket, så rykker tyskerne inn i Sudetland, og resten skulle ikke røres, men allerede våren 1939, så rykker man da inn i Tsjekkia og i de bøhmiske områdene. Så nå det viser seg at Hitlers ord ikke betyr noe. Han går videre og på en måte presser Frankrike og Storbritannia fra skanse til skanse. Sommeren 1939 så er det da den polske korridor. Altså, Polen ble på en måte gjenopprettet altså etter Første verdenskrig, og de får da tilgang til havet, da de kaller den polske korridor. Og her ligger det en fristad som heter Danzig på tysk, eller Gdansk i dag. Så nå blir oppmerksomheten rettet mot dette her, og nå virker det som at krigen er uunngåelig, mer eller mindre. Så gjennom da provokasjoner mot Polen, altså om tyskere da i Polen, så nærmer vi oss da utbruddet av 2. verdenskrig. Og når det har foregått da forhandlinger mellom Tyskland og Sovjetunionen i august 1939, så handler det om at dette her er jo da et ønske fra Sovjetunionen, at tyskerne ikke skal måtte gå østover, men heller for så vidt konsentrere seg om vestkrigen i vest etter hvert da. Så når krigen på en måte bryter ut, så er jo selve angrepet på Polen. Og først nå erklærer Storbritannia og Frankrike Tyskland krig, og Hitler skal ha blitt rasende, for han ser jo på, kan si, den ekspansjonen da, som en naturlig del for tyskerne da. Når de har gitt dette på Tsjekkoslovakia, så skjønner de ikke hvorfor de måtte stå i Polen da. Og det vi vet er jo at dette er jo da en ikke-angrepspakt, og det handler egentlig om at når Polen er beseiret, så rykker også Sovjetunionen inn i øst, sånn at Polen blir delt. Og nå starter for så vidt krigen. Her ser dere et bilde av for så vidt Stalin og tyske representanter, og denne ikke-angrepspakten. Den har også en tilleggsprotokoll, som vi skal se litt på hvordan Sovjetunionen utnytter. Men i hovedsak så handler det om at de ikke skal gå til krig, står innenfor 10 år. Men i den hemmelige tilleggsprotokollen så skal Polen deles, og Sovjetunionen skal få frie tøyler i blant annet Baltikum og en del andre områder i nær Sovjetunionen da. Så krigen bryter ut. Tyskernes ambisjon er jo på en måte da å gjenreise æren og gjøre Tyskland til en stormakt med livsrom eller Lebensraum. Og det viser da at diplomatiet som på en måte Folkeforbundet var basert på da,
Det fører ikke fram, de er ute av stand til å hindre da slike autoritære regimer og den aggressive krigspolitikken de fører. Og det at USA heller ikke er med, det gjør at man gir mer eller mindre opp dette prosjektet. Og denne ikke-angrepspakten, den er jo forutsetning for utbruddet. For den gir tyskerne, kan si, litt frie tøyler, men også Sovjetunionen. Så det som skjer nå er at Sovjetunionen på en måte kjøpte seg tid. Frankrike og Storbritannia er villige til å på en måte, eller de har erklært Tyskland krig, men Polen blir tatt. Så nå skal vi se litt på utviklingen altså i de første krigsåret. Her ser dere et kart da den, kan si, den første tida. Vi skal bare gå gjennom enkelte deler av det. Som sagt, 1. september så har du da angrep på Polen. Så får du fokus på da det står i tilleggsprotokollen, som er knytta til at Sovjetunionen ønsker at det som heter Leningrad, eller St. Petersburg i dag, da, skal sikres bedre. Og da krever de land av Finland mot en kompensasjon. Men det fører til krig. Bare vite det at Storbritannia og Frankrike de deltar ikke i forsvaret av Polen. Og krigene det første året er jo på sett og vis i Atlanterhavet, altså i området. Så det er en sjøkrig mellom landene. Det neste som skjer er jo Norden og for så vidt Danmark og Norge, og det er jo da angrepet på Danmark og Norge. Det neste er i mai 1940 så går Tyskland til angrep på Frankrike, Belgia, Nederland og Luxembourg. De deltar jo britiske styrker, men må gi tapt. Så er det da det vi kaller The Battle of Britain, som er et forsøk på å underlegge seg eller kontrollere Storbritannia. Det fører ikke helt fram. Altså, britene på en måte klarer å gjenerobre luftrommet, som er da en forutsetning for en tysk landgang da, på de britiske øyer. I 1941, vår, så er det sånn at det er jo Italia som fører krigen der, da. Men etter hvert så får de hjelp av tyskerne, og nå kommer både Hellas og Jugoslavia under aksemaktenes kontroll. Og denne ikke-angrepspakten, den er jo på sett og vis kortvarig. Og sommeren 1941 så starter et massivt angrep på Sovjetunionen fra Finland. Alle land som Tyskland enten kontrollerer eller støtter tyskerne, er med i dette enorme angrepet på Sovjetunionen. Hvis vi vender blikket mot krigen i Asia, så er det da Japan som er hovedaktøren. Og de må ekspandere. De er på jakt, de har ikke råvarer nok. Og det er spesielt da oljen som er sentral her. Og de får også en utvikling på 30-tallet med en sterk militarisme, og at hæren på sett og vis opererer utenfor da den japanske demokratiske kontrollen. Allerede i 1910 så var Korea en japansk koloni. Senere, altså fra 1931, så får du da kan si, kamper og kontroll av deler av Kina, som Manchuria. I 1937 så har du en fullskalakrig mot Kina. Så det er på en måte innledninga. Og som det kartet her viser, så viser det for så vidt da kan si, lengre. Men det er jo når japanerne på en måte skal forsøke å sette den amerikanske
Stillehavsflåten ut av spill for å kunne ta for seg i Sørøst-Asia at amerikanerne involveres i krigen. Så med det så begynner man å få kontroll over kanskje tidligere nederlandske. Filippina er amerikansk, men altså, nå går man til angrep på kolonier, tidligere kolonier, og gjør de da til japanske, altså kontroll. Så Filippinene, du har det som er Indonesia, Malaysia, altså de får kontroll. Og til slutt så er Japan den dominerende aktøren da, i Sørøst-Asia. Men amerikanerne er nå på en måte involvert i krigen. Når man skal forstå to verdenskriger i større historisk perspektiv, så må man da skille mellom de måten man tenkte å fortolke krigene på like efter krigen var ferdig, og i tiden som kom etterpå. Det skyldes da dels at man fikk nytt materiale, ny innsikt i hva som hadde skjedd, men også at man da endret synet på det som hadde skjedd ut fra impulsene som kom i ettertiden. Og det har mye med utvikling av historiefaget å gjøre, også med at man fikk lengre distanse til de faktiske begivenhetene slik som de var. Og grunnlinjen i dette, endringen av synet og forklaringen av de to verdenskrigene, har å gjøre med at man så på den første tenkningen som umiddelbar resultat, delvis av hevn, revansje og oppgjør, mens ettertidens historie har mer tatt utgangspunkt i at man må se de lange linjene i det som har skjedd. Og det har gjort at man ofte vil finne at en endring i historiesynet jo lenger man kommer fra den tiden da det skjedde.